av fore mot hverandre nå igjen. Står da med 20 og 17, den er A-finalen. Ja, de som har full på to omganger, hvis de vinner nå, så er det min A-finaler. Det var 6 stykker, sånn det lykkes. Andre treninger, var glad vi fikk den andre treninger, så han fikk gjort det nå. Går i alternativen der nå, der skal Bergmyr også inn. Da Heine Rydi, du plukker vel igjen, plukker du begge. Da Heine Rydi kommer og plukker, han tar en bekker, han ikke kommer. Det er en bekker, han vinner. Gjære. Ja, Sondre Evjen kommer først opp her nå foran Thomas Haagensen. Dette har fått en liten luke bakover nå til Mathias Elstrøm. Også er det problemet for Evjen. Evjen har problemet for Vemla. Den bygger ikke lenger, og da er det en greit reise til Thomas Haagensen. Litt grann ut over. Opp her nå passerer Geir Rundi nå, Thomas Haagensen. Har fått en bra lykke bakover nå til Raspe. Nå er vi oppe inn i alternativ for Raspe. Mathias Ellestrøm, så kommer han da til Bjørnstad på. Kommer da ned der. Det er for forresten problemer han svarte i kompensasjonen i helt opp, og der fikk vi grunn av noen som ikke svarte opp. Så var det, ja, du, der kommer Camilla, der er første over Christian, han er nå ut av alternativen der, og så slår han oppi der Christian Pettersen, og da vil også fullføre da. Ja, du må litt videre. Du må helt opp på toppen der, Christian, før du får noe målflag. Han går i teten for å drikke grønn ut. Ja, så går Roda, går Roda! Svarer Roda, ja, kom på yttersporet, og tar seg forbi. Går opp i ledestopp her, så presser også litt fra Erik Tekker. Ja, der ble det endring. Roda kom, så skutt på toppen av bakken der. I fra sjettesporet til Roda Jakobsen. Og da skal jo kaske kjempealle med måneder å sikte av Roda. Og har tatt teten for at Nikolaj Rike Grønlund da. Vi har Linse på en tredje. Og så er det første mann på siden. Han gikk ikke rundt, bare la seg på siden der. Det er Kalstad som ligger og sterker opp, så nå bikker hun, så ligger han seg på taket. Ja, Kalstad, så er det Kvinstad Vilsen som står igjen der. Ja, Kvinstad Vilsen videre. Ja, så skutt på toppen av bakken der, i fra sjettespolitiet, Dona Jakobsen. Og vant jo det ganske tøft kvalget på hodet på sikt her, Dona. Og har tatt teten nå foran Nikolaj Rike Grønlund da. Vi har Linse på en tredje. Og så er det første mann på siden. Han gikk ikke rundt, bare la seg på siden der. Teknisk problemer også for D.H. Fansen, men det er Maribo går ikke inn nå, nå går Tålesen inn, da går ikke Søra, Søra går opp på en plass, da er det en gruppere serie til å holde opp til Tålesen. Krokengen og Tålsen. Det er også to postpåførende side om side, men det er oppe på siden av Å der. Ja, det er Å foran Gryta, så smetter også Søren i Akerkjøren. Så vet vi
prøve å løpe opp beina på deg, veldig mindre der, Stein. Ja, det Grete som huker tak i innekanten her og ruller skikkelig, men det går bra med Grete. Ja, så det kappen der fremme da. Vinneren Fredrik Ågedal i andre sporet. Og stikker om i gang. Har ingen som har mulighet til å møte den første vinneren, og så spenner det litt mellom Atle Gansen og Brunes også da. Fredrik Ågedal i tet. Han går på innrøp en gang, og Lian er oppe i tett. Ja, kjempesmart sagt, Lian er. Det er hjem til videre, og smetter inn bak. Det Kemper og de fire. Det bare Kristiansen som styrer av Lund som styrer der. Kampen Kristiansen baker. Det Kemper og de fire med Lika. For sangmålet. Ja, da vet ikke Lian gjør en liten feil, og det gjør det! Han gjør det! Da har du duka på sangmål, Lian gjør en feil der. Da er duka på sangmål, sangmålet greier å gå helt opp da. For å få Lian støtte, det gjør du da, Remsen er den. Lars-Henrik Sagbom får den hit til han, foran Harald Lian. Engsik på ytter, Møstbø, han er på inner der. Engsik henger på, han var jo høyde nå, det. Nå kommer VM-en og Møstbø. Ja, det Karl Anders som trekker bort inn der, da. Løst til å gå til ringene. Her andre takinger på Karl Andersen der oppe, altså. Det Veland som er i tetten av Simon Engsvik, trekk på går i andre enn de har gått inn. Ser du da luket til resten av feltet, Simon, og går der nå. Så vi skal åpne i kampen med Østen og Veland. Og klar med avgang. Det flytter vi langt gang, og det er Spire som tar tettet foran Spirderhjulet. Det Myhre Spirderhjulet, så kommer Henderud opp på siden av Kollefsen. Ja, det Spirderhjulet som først har så går det også, den spørkaren så smeller det. Det er noen biler der, som går ut av banen. Det Berghagen først der oppover, foran Kjell-Erik Ås. Det blir tøft der, og du har blitt tøft med Vela nå på Trollfett, og det blir tøft lenger bak her. Kjellstad på Liverpool, så går det høyeste på Kjell-Erik-Kjell-Erik. Det kommer fast BMW-en din. Alternativen der, men jeg alternativen du skal si. Halsta er oppe på! Halsta er oppe på, forsvinner. Halsta er oppe på andre, Aftrup på trea, Høgelsen ut på fjerde, Høgelsen går på inner og Aftrup der. Aftrup kjører opp, han kjører opp. Kristiansen den fjerde, så kommer Aftri inn og får den femte, og så er det Rotegård kommet til innfatt og får den sjette ube. Rappardier i sin tredje landsfinale. Her leder du klart på Hovind. Isair også i første samme Løhaug. Spiller litt i velodroppen, Ove. Mellom Kortorp og Kuffa. Ja, det er Hedemarkien som slått bakken her. Det er ikke problemet, ligger på han der da, Martin Linse. Opp her da med Sander Løve, passer ei rundt igjen og Sander Løve har fått ei kjempelig utkommelse takk. Ytter er forbi Sander Løve, Øynebrottet greier ikke å svare opp mot Bardu-føreren. Det Sander Løve som er i teten, og da går Øynebrottet inn i alternativen. Så kommer Christian Petersen da, så er det Rike Grønlund som er i Sverige. Da er det Øynebrottet ut på en trea på Christian Petersen. Det er Petersen i rommet, og så treffer han Øynebrottet. Det går helt alene, for han er nå i ball. Han
satt i gang, så går på innsiden av Vågedal oppe i svingen her, og presser seg forbi, så svarer Øgedalen. Svågedalen tar tilbake av delta. Ja, Gryte for andre gang. Grytes plass sitter du der oppe nå. Grytes plass, det var andre gangen han la seg av her. Ja, han i orden. Men, det rødflagga. Det rødflagga, ok. Det rødflagga. Men der fikk Fredrik Overdal kom på første gang. Men den tok en greit, men nå fikk han i hvert fall litt grann kamp av Robin Atting Hansen her. Men de skal ha det. Gjør ikke sånn bit til daglig, Atting Hansen. Men det Overdal som stikker den første meter. Det Overdal som stikker for Atting Hansen da. Ja, Gryte for andre gang. Grytes plass sitter du der oppe nå. Grytes plass, det var andre gangen han la seg. Den. Noen krangler baken over, sa han Gryte. Kaster sammen inn. Det Flating, det Buland som er nærmest nå. Og Flating skal også inn, og det skal Buland også. Og da vel åpnet på han. Nei, Rudi har ingen problemer der nede nå. Så blir det tett der nede da. Og det Karl Hansen. Det Buland og Flating. Heiderudi, alle i mål. Hvit seier nå på Heiderudi. Så braker de sammen Flating og Buland. Da det Karander som får denne plassen. Treplassen går da til Henrik Brunnes. Og så det Flating og Buland som står der. Og da smetter selvfølgelig godeste Kenneth Aasen forbi med sine problemer. Og får den fjerde. Til Løfsrud. Ja, og så det Sørli som smetter igjen. Og så det Bekk som smetter på innsida. Sørli opp på treplass i første stykken her da, Camilla Bekk. Ja. Så får han litt... Selve spør på, kommer Vikedal før han på, Mathias Hellestrup bommer, Mathias Hellestrup bommer og sier til Selve spør at dette skal du få. Inner og prøver å rette opp bommerten sin. Mathias Hellestrup sier på det. Bak dem kommer NMK Tynset, representert ved Sivert Ryggsøen Hansen. Nei, det liker du, Joachim. Ja. Hele veien er Sander på prøver seg nå. Vil gjerne ha den trea, men det blir Andreas Byre som tar den der. Foran Sander Løver føler han inn på en tredje, fjerde Tronstad, femte i Hjelpstad. Og sjette til Ryggsøen. Ja, vet jeg det, så har vi startet der, Rike Grønnen som er rast ute. Og så tverrer det, Bi Kalander tverrer, og det blir skikkelig kalibre der bak. Og det Astrid som er kommet stående, og Thomas er også dras med det i søget der. Rike Grønnen som er sluttet her, så har han Jonas Tønn og Henning. Det Fjelking, men det Krokeng som har føring, ja. Og så blander også Ole Martin Olsen seg inn her, sammen med Fjelking Ove. Men Fjelking klarer det. Og så er det
går ikke. Melland bremser seg på min minne, ja. Kommer opp på Melland. Retter opp av Ågedal, men har full kontroll på Hante Gansen. Går ikke på Katria inn i alternativet. Trekt ut over hele banen her til her, Ove. Ja, det har det. Kommer Ågedal opp her, passer jeg rundt igjen, Ågedal. Og nå Stefan på bortstøvningen. Ja da, har vel full kontroll på det på siste runden sin, Fredrik. De andre gutta er Sandstaden. Sandstaden passerer nå. Plating da opp på en annen, er Lian nede på en trea, og vi har Linse på en fjerde. Det to hjul da! Forsvinner ut, der er det stopp for Lian. Da forløpig skal vi se hvem som går inn, og Lian går inn fra Tete, ok, tør du det? Du lar Åkense stikke, du lar Plating stikke. Plating er da opp på en annen, der er... Der er det stopp for Lian. Da blir Stenberg forsvinner langt av banen der. Forsvinner vel nesten opp til deg igjen. Jo Erik Kåhl kjøper. Ruller helt til leide der, Leversen Rødtegård. Vet ikke hva han tok tak i gangen der. Og bare bytte over. Det er Jo Erik Kåhl som er rask på de første meterne. Gå med seg Sondre Leversen Rødtegård. Det er også Rike Grønnen også med. Det er Jo Erik Kåhl som har kjent opp her. Så er det litt igjen klappet opp der med Jo Erik Kåhl foran Rike Grønnen. Ja, Rike Grønnen ser gjennom hele feltet opp på den platten på Grønnen. Så blant det inn i oppe her, er det Martin Olsen, F.A. eller fjerdeplass, og på femte har vi Grøtterud. Det er første årsjunior fra en folk, da Jo Erik Kåhl, med sin MR2 som er i tetet da foran en av hjemmeføreren. Forsvinner langt av banen der, forsvinner nesten opp til deg igjen. Jo Erik Kåhl kjøper, ruller helt alene her, Leversen Rødtegård. Vet ikke hva han tok tak i den der. Han bare bytte og ruller her, Leversen Rødtegård. Han kjører opp på betakanten, Ove. Ja, på betakanten på, der ikke jeg ser, ok. Jeg gikk i grønnen i tett nå da, for Holsen og Grøtterud. Det var jo bare tre videre igjen. En forsvant ut, og en blir liggende. Ja, grønnen passer her nå, men han har fått en luke bak hverandre igjen, Ove. Ja, Nikolaj Rikker. Det er en stor nese på resten av Vesterbeilandet. Det er den som er nummer to nå, tett hundt av Grøtterud. Jo Erik Kåhl forsvant på innebane der, og da var det i tjenten Åse Rødtegård, som rett og slett bare ruller og drar. Kommer bort i midt og kant, som du så fra der posisjonen din. Det er speilblankt oppe på grusparten her, Ove, for når man vattnet, altså grusen er skikkelig bløtt her oppe. Ja, skikkelig glatt, det er oppe på øvre delen av banen, ja. Det er det som varmer feltet også, tror jeg. Det er det som feltet han, ja. Og der er det Rike Grønlund på vei opp igjen. Nikolaj Rike Grønlund i klar lese foran Ole Martin Olsen da, og Grøtterud. Han ser det nå, Luka bakover, ikke blitt noe mindre i hvert fall. Han er i velodromen der da, Nikolaj Rikke Grønlund, konsolføreren. Her er det der, og
at han har... Ja, så får han vannplaning inn i grunnflaksona her. Aha! Det flere som sliter her nå. Olsen sliter litt, altså, med fem. Har de lagt is der oppe, eller hva har de gjort? Ja, de har vatta, så det står litt grann av i spor, Ove. Ja vel, og da kom vi nedover da, med de andre som truer han, men der Nikla Erik Grønlund fortsatt da, foran Ole Martin Olsen da. Og så er det Grøtterud da på en tredje. Grønlund kommer opp her nå. Passerer. Men nærmere nå, Olsen. Nå har vi Grøtterud fortsatt på tre, ja. Det går også litt først på den andre partiet av banen, men akkurat nede på den partiet der er det... Og der er nok en som skal få sitt overraskelse på Asa Tull, tror jeg. Ja. Og ny inn her nå, sliter litt på styringen her, fortsatt Grønlund. Ja, gjør det, men kommer der i føringen også, Niklas Rikke Grønlund da. Og har noen bilengder til Ole Martin Olsen og Martin Grøtterud da. Har kontroll på dette her, Ove, hvis det ikke gjør noe rart. Så vi har sett hvor glatt det kan være der nede. Ja da, det kan skje ting, men så har han vel kontroll der, konsumoføreren. Ja, kommer opp her nå, mye passering på gang. Har en 5-6-7 bilengder bakom nå til Olsen. Ja, Nikla Rikke Grønlund da, ut av velodromen i E-T, har de bilegnene, og det skal til Ole Martin Olsen og Martin Grøtterud. Ja, da holder unna, tar det veldig med, og så er det Olsen som får litt problemer oppe her. Klarer å hente siden opp. Ja. Har ikke klart å kjørte opp, så da tørka han da, Ove. Nei, ja, det er ned og med her med Nikla Rikke Grønlund da, i, fortsatt i E-T, oppbakken her. Da er det målgang og vinner av finalen da. Det blir Nikla Erike Grønne som har videre dagens ED-finale. Konsumoføreren tar dette fra Ole Martin Olsen da. Martin Grøtterud på den tredje. Da løper sjefen i Erike Grønne. Ja, vi er i gang alene. Kjempestart er Erike Grønne igjen med. Så er også Sølve SPV Toyota MR2. Nei, Sølve SPV som går i teten. Og så er det Sander Andersen på inner av Grønne. Sander Andersen smetter opp på armplass han, men den som er først var ofte er Jespe. Hva er det Sander Andersen? Er det? Treaplass. Treaplass er vel et haug der nå. Sida i hele velodromsvingen rundt over. Der blir lange spor. Hvor er det plutselig tre stakker i bredda? Så kommer de inn i den glattesvingen da. Da er det Sølve først som er inn der. Sølve Jespe, hva gjør han der nå? Sander Andersen. Vi klarer å komme siden oppover. Ja, Sander Andersen virker å gå på ytter der over hele veien. Lottau går inn i alternativ og turt det. Sander Andersen på inner, og der klarer Sølve Jespe. Og Sander Andersen på stående. Og der gikk Grønlund som går rundt. Men Sander Andersen kommer i gang igjen. Og Sagmoen opp på annen for Rike Grønlund problemer. Linse på trea nå. Rike Grønlund fjerde og så tar. Og så er det vannsvaliteten. Sølve Jespe som står igjen. Og jeg opp her nå. Passering. Sander Andersen først. Og foran Sagmoen. Ja, vi kommer dem ut her da med Sander Andersen i teta foran Sagmoen, og Lars-Henrik Sagmoen har hatt noe Linse på tredje. Ja, de sliter fælt der, og så er det Linse på Sagmoen. Sander går i alternativen. Samme Grønlund. Ja, der er Sagmoen i tete foran Linse. Sander Andersen inn rett foran Taug nå. Er fire stykker godt samlet oppover. Det er Sagmoen. Det er Linse. Det er Sander Andersen. Det er Taug. Og det er Rike Grønlund. Å, se på Andersen. Nå smetter på innsida av Linse. Ja, jeg jobber så på utrystningen i det. Sagmoen kommer et etterpå noen bilengd der nå. Lars-Henrik Sagmoen skal inn i det glatte partiet der, Lars-Henrik. Roer ned litt, hva med seg Sander Andersen. Men han går i alternativet nå, Lars-Henrik. Her er Sander Andersen som fortsetter i teta. Kommer ut på en trea bak Jonas Taug der, Sagmoen. Grønlund på fjerde nå, og Linse på femte. Kommer i vått her nå, ny passering på gang. Fortsatt Sander Andersen, så er det alvor slutt å gå uten Sander. Da er det Tau, da er det Sagmoen. Følges der av Taug som prøver seg der nå, men er litt for langt bak
dette er skikkelig støte. Da ser jeg opp på Svangmoen og Rike Grønne ned bak der. Har det problemer igjen i Svangmoen? Det blir rundt hver eneste bok, det er ikke bare han som gjør. Kommer rundt nå, det må trekke inn i gulvaksjonen over. Ja, da er det rolig mens du er forbi bil til Sølve Østbøydal da. Men det er fortsatt Sander Andersen og Taugholder, han Sagmoen, det er ikke Grønner, nå det er Linse, da har vi alle fem med oss oppover. Opp her passer nå, fortsatt Andersen altså. Nå har det blitt en luke ned til Tau nå, og Sagmoen. Det ser sånn ut her enn noen bilengder der til alt er utenfor. Ja, vi stempler foran igjen, men så henter vi innan. Det er tøys som går mer problemer bak her, så er det også hentet innan. Ut mot alt her i skoen, og ingen av oss skal inn. Alle skal rett fram. Han har vært inne i hele følgingen der da. Det er Sander Andersen som har kommandoen her, har fortsatt med seg Jonas Taug, da Sagmoen på en tredje, Rike Grønne på en fjerde. Men Sander Andersen kommer til å kjøre opp her og vinner den D-finalen av Ove, og passerer mål akkurat der og vinner den D-finalen. Ja, altså. Og Jan Jonas Tørr, Halvor Sagmoen, Lars Henrik Sagmoen med det, og så har vi Nico Rike Grønne, og så har vi Martin Lipsø. Ja, det sola kom fram igjen da, så vant Sander Andersen dagens... Og venter. Og det er Andreas Byhre som tar det til nå. Så kommer Heide Rydis, kommer Bergfjell og Sandstad, det er så bra ut. Det er Heide Rydis som går i tete. Jeg gir meg forhold til Heide Rydis i teten. Foran Sandstad og Byhre på ytter, og Bergfjell utenfor der igjen. Og Sandstad smitter etter deg fra Byhre. Rudi opp, ny passering over. Var det
andre diagonaler. Det er tøft med 1905, vi skal gå løs på 2.40. Prøver der, Mervigrup. Han skal dra over på det putte, det er feil. Ja. Ingen åpning, Mervigrup, føler vi på samstallet. Kanskje han gjør et forsøk der opp deg. Opp her kommer i hvert fall Heine Rødi og kommer til å vinne denne T-finalen opp med B-finalen med Heine Rødi. Klar for B-finalen, altså Heine Rødi. Samstallen som har Bermingerud i hekken da, kommer unna en tid av Dahlkamp. Vi er veldig bra med det hele med Dahlkamp foran Bermingerud. Og så går den fjerdeplassen da til det lille. Nå får vi redde minst under Søvgård. Det gjør vi. 5 minutter da for Heine Rudi. Dahlkamp består på. Vi kjører i vei Heine Rudi. Bra start, men så kommer Sander Løva vinner. Vi ser på Heine Rudi som går i meter. Heine Rudi skal i meter. Nummer 3 i den B-finalen. Neste mann inn her da er Henning.
signaler. Nå får vi inn den første B-bil, da. Og sittemann inn er Thomas Haugensen i denne B-finalen. Heide Rudi, han tar videre. Heide Rudi, hjemmefavoritten måtte slite i dag. En seier, to andre plasser. Holdt bare til første bord i C-finale. Vant den. Vant B-finale fra sjette spor. Og er det oppgave på A-finalen de fleste her på hjemmebane forventet. Det blir mye bilkjøring nå, og det sammen skal ha gitt en ny service. Det er kjempestart av Fredrik Ågedal, og han spiller det gjorde, og så Erik Andersen. Og Ågedal som stikker i seten av Heidi Rudi på ytter. Heidi Rudi er på ytter her nå, og det er Erik Andersen. Erik Andersen, hvor velkommen! Senere i kveld, det vil bli til alle finalistene.
Og det vil også bli premier fra NMK, det var også NMK-mesterskap. Og det vil også levert ut konvolutter til de fem som har vært her til å kjøre landsfinale serie, hvor det er fem stykker av dem.